Eika Snapcash er en tjeneste som gjør det enklere for deg å overføre penger til venner, familie, kollegaer, lag og foreninger rett fra mobilen. Pengene er på konto umiddelbart. Slik aktiverer du Snapcash. Åpne mobilbanken og logg deg inn. Gå til hovedmenyen. Velg Snapcash. Trykk OK. Velg så en mottagerkonto under menypunktet Konto. Trykk Godkjenn og noter deg SMS-koden. Skriv så inn din PIN-kode for mobilbanken før du skriver inn SMS-koden. Snapcash er nå aktivert, og du kan raskt og enkelt overføre ønsket beløp til mottager. Det gjør du slik. Velg konto du ønsker å overføre fra. Velg beløpet du ønsker å overføre. Legg deretter til en mottager. Du kan selv velge om du vil overføre til et mobil eller et kontonummer. Velg så betal og godkjenn. Du har nå aktivert og overført med Eika Snapcash.